Vil du være med meg hjem? Det er jo en klassisk trøndersk sang, og kanskje også et skikketriks, men det ikke det jeg driver med nå. Jeg lurer på om du har lyst til å bli med hit. Jeg står nå i stua mi i Risør, og det her det nye kurslokalet vårt. Jeg skal nemlig invitere, og inkludert puslespill som må pusles. Jeg har invitert mastercoachene, de fantastiske mentorcoachene Leadership of Heart, og deltakerne i Få klienter nå-kurset, som også deltar i Leadership of Heart Tribe. Så skal du komme hit til huset mitt i juni. Skal jeg ommøblere litt, så vi får en stor flate her, for vi kan sitte i flere sofaer i ring, eller i halvcirkel, og se ut mot havet. Og så skal vi selvfølgelig gjøre alle de Leadership of Heart tingene som handler om å meditere og komme inn i tryggheten i hvem vi er. Og så skal vi finne ut hvordan kan vi skape mer kjærlighet og kontakt med andre, og være en viktig person i deres liv og løfte dem opp. Og det skal vi gjøre ved at jeg underviser, og vi coacher hverandre. Og det handler om hvordan skal vi få klienter? Hvordan skal vi tiltrekke dem? Hvordan skal vi snakke med dem på en sånn hjertedirrende måte at de bare må bli med hos oss? Og det noen, hva heter det? Distinctions på engelsk. Noen justeringer og innsikter som vi må komme til i oss selv, for det et indre skifte. Og så det selvfølgelig strategisk, hvordan gjør vi det? Og hvordan jobber vi videre med dem? Hva de beste best practices? Hva det som fungerer best i forhold til å jobbe videre med folk ved å endre livet deres med en gang, ikke holde noe igjen, men likevel at de har lyst til å fortsette og fortsette og fortsette å jobbe med deg? Det skal vi snakke om. Vi skal snakke om hva som må til for å bygge en venteliste av klienter. Men mer enn det, så det er ikke på en måte et konferanserommøte. Det her mentorcoachene her på fredagen også. Og på lørdagen så kommer alle sammen, så vi her lørdag og søndag, og da det noe stort som skjer. Det ene at vi møtes her, vi henger ut, men det så mye action rundt huset, så mentorcoachene bor her, mens de skal ut på verandaen og vise deg. Mastercoachene, de kommer til å ha med seg, mange av dem kommer til å ha med seg hengekøyer og bo nedover i skogen, og kanskje til og med helt nede ved havet. Og der nede liksom fredsparadiset, som jeg pleier å, og her verandaen vi kommer til å henge ut i juni, det kommer til å være superfint. Så de kommer til å bo i noen på hotell, det lille hotell som har sjømannssuiter i Risør. Noen kommer til å ha med seg hengekøya og bo i skogen. Noen kommer til å campe. Det litt forskjellig hva folk har lyst til å gjøre utifra hva som gøy for dem. Men det spiller ikke så stor rolle hva folk velger å gjøre. Men her inne så skal vi da mastermine. Vi skal ha undervisning og vi skal ha coaching av hverandre. Og så skal vi ha masse latter og glede og fellesskap. Og så skal vi ut til naturen her ute. Og så det et naturreservat som begynner akkurat her jeg står nå. Så det naturreservat ut mot havet. Jeg løp morgentur der i stad. Og det der ute jeg pleier å sitte på klippene og meditere. Og det der jeg gifta meg. Det noen veldig viktige steder i mitt liv, og jeg har veldig store opplevelser, og mastercoachen har fått mange meditasjoner av meg som jeg har spilt inn der ute. Og nå har jeg lyst til å dele det med deg live. Så vi skal ut der og meditere og være sammen, og det blir mye samvær med likesinnet. Det blir mye varmt hjertelig fellesskap, og for å toppe det, så kommer vi til å få en lokal produsent som jeg kjenner, som driver en lokal gård, som kommer til å lage mat til oss til lunsj. Det veldig god mat. Og første kullene, Leadership Heart-kullet som ble sertifisert i 2014, tror jeg. Var det 2014 eller 15 eller 13? Jeg husker ikke. Lenge siden. De var rett her nede og spiste avslutningsmiddagen servert fra den lokale gården. Siden da så har jeg fått barn i klasse med foreldre som driver foreldre til en annen klasse til sønnen min, som da driver den gården. Så jeg skal få dem til å servere oss mat til lunsj begge dager. Men også der på kjøkkenet mitt. Og her tenkte jeg, det er jo ikke ryddet for anledningen, men her tenkte jeg at vi rett og slett skulle installere de beste coachene i Norge til å lage fiskesuppe sammen med meg. Og så lager vi en stor, gigantisk fiskesuppe. Du veganer eller vegetarianer og ikke spiser fisk, så kan vi ordne noe annet til deg. Eller så kan du være med å ordne noe annet til deg og servere litt til de andre også. Fordi det som greia at det her en samskapelse. Nå lurer du sikkert på, what's the catch? Det ingen catch. Det her for aktive leadership heartere. Og det finnes flere nivåer å være aktiv på. Det enten å være mastercoach, det du høyeste nivå hos oss.
hvor du får personlig oppfølging på å bli den du er ment å være, tiltrekke de klientene og gjøre en forskjell I livet deres. Det mastercoachene. De kommer, de som jobber I leadership art som mentorcoacher, de kommer også. Og hvis du ikke I en av de to kategoriene, så det underlig, men det greit. Da kan du bli med på vårt lavterskeltilbud, så heter få klienter nå, så burde det hette få flere klienter nå, hvor jeg underviser akkurat det. Hvordan du tiltrekker deg folk, hvordan du snakker med dem på en måte som gjør at hjertet deres sier gardunk, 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 ja, wow, det her kjennes så rett, det her det jeg vil. Og så blir jeg med. Og hvis du har lyst til det, så kan du gå på linken ved denne videoen her, og så kan du be om mer informasjon, og der ser du en presentasjon av få klienter nå. Og det et superduper tilbud, hvor jeg har tatt det beste som jeg har undervist I gjennom de siste årene, oppgradert det, og det til en verdi av 195 000, og så gir jeg det 95% rabatt. Og da får du også prøvet vårt Leadership Art Tribe, som gjør at jeg gir deg personlig coaching hver uke. Wow. Så det et sånn tilbake utifra inspirasjon og glede, for jeg ikke måtte noe som helst. Jeg hadde bestemt meg for å bare ha et år I sus og dus, eller maskinen min at den prøver å koble til på nytt. Så jeg hadde bestemt meg for å ha et year of surrender, så jeg satt her og mediterte, og gikk turer ute ved havet. Jeg var bare I og overgi meg til hva det som kom igjennom meg, og så var det det som kom. Så da sa jeg bare ja, så jeg pleier. Det var det som skjedde når jeg kjente kallet for å bli munk, sa jeg ja. Og det som skjedde når jeg kom tilbake, var med en trommesirkel I Frognerparken, så masse japanske turister som kom og åpnet ringen for dem og ledet ringdans med dem. Så var det en mann som satt I siden av meg med barnet sitt og tromma. Jeg hadde masse lek med den fine gutten, som nå ganske stor. Og så sa han pappaen etterpå at du, jeg vil headhunte deg til å drive med lederutvikling. Og sa ja. Og så var det jo ikke det lederne ville ha, var ikke I nærheten av hva de egentlig var ute etter. De ville jo, alle lengter etter noe dypere. Så derfor startet jeg Leadership of Heart for å gå dypere. Og så var det en av de fantastiske Leadership of Heart kursdeltagerne som prosjektleder, som var med til Bali på en 10-dagers retreat, som tok meg til sist på stranda der og sa, du Peter, det her verdensklasse. Du må spre det, og da må du ha coacher, du må starte en coachedanse. Og da sa jeg ja. Og så var det mange av coachene som sa, du, det her så heidundrende heftig bra. Du rett og slett nødt til å vise oss hvorfor det her funker så bra. Vi vet at transformasjonen så effektiv, at det her med å få klienter så effektivt. Hva det som gjør det? Hva underliggende dynamikken? Ok, kan du undervise oss det? Ja, da må det bli en mastercoachedanse. Da sa jeg ja. Og når jeg da har finnet ut at det det morsomste jeg driver med mastercoachutdannelsen, og sluttet med alt annet, og jeg sluttet med det I over et år, og bare fokusert på masterutdannelsen, og det har vært så fantastisk fint, og så finner jeg ut at jeg trenger ikke noe mer, jeg kan bare hvile meg inn I akkurat det, og slippe taket, og la flyten komme gjennom meg, så kom altså det her, hei, gjør det her mer tilgjengelig nå, med få flere klienter nå kurset, som superduper billig, og la folk få oppleve fellesskap og live coachinga og transformasjonene I Leadership of Heart Tribe. Så det det jeg gjør. Det det jeg driver med nå. Bare fordi det kom. Og det altså så lett å støtte folk med den prosessen. For den er helt skreddersydd. Altså det så gøy og lett og nydelig. Og det så flotte resultater. Altså Rakel så den case studyen som du også kan se ved linken ved denne videoen her, og gjorde nøyaktig det jeg sa. 3 dager etter at hun hadde startet på å få flere klienter nå kurset, så hadde hun 22 stykk som ville ha pratet med henne. Og Jan gjorde det samme. Han fikk 10 stykk. Og Elin gjorde noe som jeg snakket om I workshopen, som du også får med. Og hun fikk 24 på liste. Elisabeth fikk 5, Ellen fikk 6, ja, jeg klarer ikke å ramse opp alle, men det en metode som bevist å fungere. Og det bare det å tiltrekke deg klienter, og så må du da snakke med dem på en måte som gjør at det kjennes sant og rett for dem å ville være med, uten å manipulere selvfølgelig, for her handler det ikke om det, her handler det ikke om deg, men det handler om dem. Og det som fint da, at de slipper unna de store tingene som holder folk igjen. De redde for å bli avvist. De redde for å bli synlig.
Så det bare 2 av 5 ting som pleier å holde folk igjen. Det gjør at folk rett og slett redd for å legge seg ut og si jeg coach, jeg kan hjelpe deg, jeg kan gjøre en forskjell. Jeg vet at jeg har hjulpet mange før, men jeg usikker på hvordan jeg skal få det til nå. Altså, du slipper unna mange av de blokkeringene ved at vi nummer 1 finner ut hva det handler om, så du får leadership art coaching og slipper fri fra det. Og nummer 2, enda viktigere, at vi skjønner at det her handler ikke om deg. Det handler om alle menneskene du kan gjøre en stor forskjell for å være en viktig person for livet til. Og når det det du ønsker deg, så kan jeg hjelpe deg å gjøre noen grep som gjør at du faktisk klarer å være synlig. At du ikke redd for å bli avvist. At du ikke redd for å lykkes. At du ikke redd for å mislykkes. At du i stedet kommer ut og kan gjøre en forskjell. Være en som ender livet til andre og kjenner på den kontakten og den kjærligheten. Og at du da kan skaffe deg coaching-klienter. Og du kan til og med bygge opp ventelister, så du har en fast, stabil inntekt og forutsigbarhet. For det viktig for oss alle sammen. Og da kan vi slappe av og gjøre mer av det som rett. Og bruke mindre energi vår på de som, tingene som ikke gir oss glede og kjærlighet. Det det noen andre som glad i. Mm-hmm. Så det det jeg ønsker for deg. Derfor har jeg gjort dette supertilgjengelig. Og den her gedigende bonusen, som samling hjemme hos meg. Før så har vi hatt sånne samlinger i Oslo med alle leadership art coachene. Den største vi hadde, den hadde 150 deltakere. Jeg tror ikke det blir 150 her. Det blir mye mindre her. Men det blir veldig gøy. Og det krever litt reisevei. Og det her inkludert for de som en av de tre tingene. Som leadership art master coach i master coach-utdannelsen og i fellesskapet nå. Som leadership art tribe og som i få klienter. Nå og tribe. Så, for de folka, hjertelig velkommen. Og jeg gleder meg til en samling dypere enn noen annen har hatt. Fordi det ikke bare at du kommer til å være hjemme hos meg og henge ut i naturen hvor jeg elsker å være. Du kommer til å være sammen med noen helt fantastiske mennesker som her for å løfte hverandre høyere og høyere og høyere. Det ønsker jeg meg for deg. Så, hvis du har lyst til det, så klikk linken med denne videoen her. Jeg heter fortsatt Peter Schenning, jeg driver fortsatt Leadership Art, og jeg fortsatt takknemlig for at du her i livet mitt. Ciao.